Toril, du tvillingsøstra til Kristine, men var hjemme fra Utøya den 22. juli 2011. Så får dere vite at Kristine har overlevd, og så skal dere kjøre og hente henne på Sundvolden. Fortell litt om hvordan du opplevde den bilturen og det å komme inn på Sundvolden. Det var jo en ganske lang biltur, hvor vi ikke egentlig visste helt hva som hadde skjedd eller omfanget. Vi visste bare at det hadde gått bra med Kristine, og at hun var overlevde. Og det er jo ganske langt fra Lillesand til Sundvolden, så det var jo ganske mange timer hvor jeg tror vi egentlig bare satt helt stille for oss selv også, og på en måte samlet oss. Og når vi da kom frem til Sundvolden, så var det jo en helt trykket stemning hvor du møtte fortvilte foreldre, glade foreldre, og så møtte vi jo da endelig Kristine. Og da tror jeg vi alle ble gøy, ja. Du ser ganske rørt ut nå. Var det veldig emosjonelt for deg å møte tvillingsøstra din? Oi, klarer du ikke det? Fortell litt om hvor tette dere egentlig er. Kanskje Kristine kan fortelle litt om det? Dere er født. Ja. Nei, altså, jeg og Toril er jo, vi er jo veldig nærme. Vi bor jo sammen, vi har samme vennekrets, mye av de samme hobbyene. Så det er jo klart at det å være så tett, og det har vi vært egentlig siden vi ble født da. Så vi har jo et veldig sterkt bånd. For dere er født med 2 minutters mellomrom? Det er vi. Og siden har dere vært veldig mye sammen. Ja, det har vi. Det har vi.